Ja, da er det en lang dag, eller to lange dagers ferd mot natt I PLO-mørket. Og der finner vi Tom Bedell. Det ble andre plass. Det ble atter en sur andre plass, men jeg veldig fornøyd med å komme dit. Det skal sies. Ja, du hadde... Vi snakket sammen tidligere I dag, da du fikk massasje ved bordet. Da var det 3-4 bord igjen. Du hadde ikke fryktelig mye skjetonger da. Jeg tror jeg var ganske kort, men det husker jeg ikke. Jeg vet at jeg hadde veldig få skjetonger. Du hadde få skjetonger igjen, men så begynte det å snu. Og du begynte å bygge. Og da snakket vi egentlig om at du skulle ha med deg hundmassasjedamma resten av dagen. For da gikk det oppover. Det korrekt. Jeg fikk akkurat en klem og gratulasjoner av denne massasjedamma. Ja, for dere snakker spansk sammen. Hun spansk, vi snakker spansk sammen. Og hun kjenner, som alle de andre spanske, så kjenner de meg godt. Ja. Tom Axel Bedell, når skal vi kunne gratulere deg med Norges mestertittel? Du må vente til slutten av uken. Ja, men så bra. Vi begynner ikke med meg før I morgen, og jeg tror den mer enn en dag. Jeg ikke helt sikker. Den varer flere dager, så vi kan ta flere prater I løpet av uka. Men jeg må bare få lov til å si, det var et utrolig spennende PLO-finalebord å følge. Det var flere meget dyktige spillere der. Men det var to stykker som knivet om teten fra start til mål. Og det var deg og han andre. Motparten Øystein, absolutt. Det var han jeg fryktet. Det var ikke han du egentlig håpet å sitte igjen med I heads up til slutt, eller? Det hadde ingen betydning. Jeg innbiller meg og tror jeg faktisk europamester I PLO. Jeg vant I Barcelona. Jeg har 4 titler, eller 4 ganger I pengene I Triton I PLO. Så jeg følte jeg var sterkest, ja. Men det var ikke sånn det endte til slutt. Så skal man jo også ha litt gli innimellom. Ja, veldig ofte, og som ofte så det 52-48, 50-50, noenlunde like. Du hadde mange vinnerkort I det som til slutt ble den siste hånda der. Ja, jeg har dobbelt striddrag, og jeg har fløsjedrag. Så det var en god del å gå på. Du var ikke langt unna meg. Nei, og så hadde jeg S. Når knekten kom, så var jo det noe annet da. Han et sett, så da tar han frem en del av dem. Men da hadde du fortsatt fløsje og striden. Både fløsje og strid å vinne på, ja da. Men det det som litt fascinerende med den PLO nå, at du sjelden død før det aller siste kortet. Jeg husker ikke så mye av spillet I løpet av disse to dagene, men jeg tror aldri jeg har tapt en flip, så det direkte utur å tape på siste hånda da, når du vant til å vinne alle flippene. Tom, det alltid en glede å få lov til å snakke med deg. Du både I klesveien, men også I personlighet, en fargeklatt I det norske pokermiljøet. Vi veldig glad for at du her, og at du med oss. Og så ønsker jeg deg hjertelig til lykke videre I uka. Så satser vi på et vinnerintervju. Det lov å drømme, og jeg drømmer bestandig. Takk, takk. Drømmene og håpet hør aldri. Håpet der, det sikkert. Men du skal vinne et par flipper på veien. Det ikke bare å være best. Du skal ha litt flaks ved siden av. Litt flaks ved siden av. Sånn pokeren, og sånn livet. Helt klart. Men det viktig at de beste kommer seg til finalebordet. Det gøy. Så nå har jeg bestilt billett både til Magnus Carlsen skal jeg ha på tilbakebordet, og så det en rødhåret fotballspiller fra Liverpool som skal være ganske god til å spille. Håper jeg. Og han skal jeg også ha på finalebordet. Vi har lagt på en femmer på Tom. Da tar det aldri slutt. Vi må bare si at det tomt for batteri på kameraet, så blir vi stående der hele natta. Stakkaren trøtt og sliten. Nå må han sove. Takk skal du ha. I like måte.